Hei, det Hans Lysglimt Johansen i Alliansen. Så nå skal jeg si litt om å starte lokallag i Alliansen og sette i gang ute rundt omkring i hele Norges land. Så hvis du er interessert i det, så er denne videoen verdt å se på. Hvis ikke du er interessert i det, så hopp til en annen video. Vi har mange videoer hvor vi snakker om mange ting. Så at nå er jo da Alliansen i gang med å sette opp lokallag. Det er klart at Alliansen er litt annerledes enn andre partier. Altså, vi har jo for eksempel ikke partiprogram, og vi er ikke partipisk. Vi stiller en rekke spennende enkeltpersoner på våre lister. Altså, Alliansen er de enkeltpersonene som Alliansen stiller, og de enkeltpersonene er fristilt. Så når man da blir med på Alliansen, så er det det konseptet man på en måte blir med på. Og da bør man helst like da, i hvert fall en eller flere av de kandidatene som da står på Alliansens lister. Litt rusten i stemmen, merker jeg. Sitter ute. Skru på en sånn varme om. Ja, det blir litt bedre. Så vi ønsker lokallag veldig gjerne. Men vi har veldig lite organisasjon enn så lenge til å hjelpe lokallaget i gang og på en måte back opp, fordi det er kort tid til valget. Vi startet partiet 22. november, det er veldig kort tid siden. Så det er ikke sånn at vi har noe voldsomme sånne infopakker og sånt som vi kan sende. Nei, dere må klare dere ganske selv hvis dere setter i gang lokallag, og det vil vi jo gjerne. Og måten vi har bestemt vi gjør det på er at det må være en eller to personer som er lederne for et lokallag, og de må sende mail til meg. Og så undersøker vi litt hvem det er, og så sender vi en mail tilbake og sier kjempeflott, dere er nå lokallaget der og der, og så setter dere i gang basert på det. Men man må ha den mailen og for at vi skal ha litt kontroll på hvem som er i gang. Og det er mange som er i gang allerede. Vi har lokallaget i gang i Bergen og flere andre steder. Studentorganisasjon er det på gang og flere ting, så her kommer det masse. Men man må sende mailen og få det svaret av meg, lokallag, og så godkjenner vi det da for Elverum eller Kristiansand eller hvor det skal være. Og så hva er da naturlig at et lokallag gjør? Det er selvfølgelig da å informere om partiet, informere om hvordan vårt parti fungerer med disse spennende enkeltpersonene, informere om at antagelig det eneste disse enkeltpersonene kanskje har felles er at alle ønsker, krever, en folkeavstemning om Norges EØS-medlemskap. Det er på en måte der alliansen begynte. Og selv om alle er fristilt, så kommer jeg bare til å velge kandidater som er EØS-skeptikere, og som kan stille seg bak dette kravet om folkeavstemning om EØS. Så det å informere om det, hvordan gjør man det? Online, man skriver lesebrev, man debatterer på debattforum og så videre. Man er med og deler mye av det materialet som kommer fra alliansens sider, både på Facebook og YouTube og rundt omkring, og spesielt da fra kandidatene. Enn så lenge så er det mye som har kommet fra meg, men nå kommer det veldig snart flere kandidater som er gode på å produsere video og så videre. Da gjelder det å spre alt det materialet. Så maksimal spredning av det materialet som blir laget, det tror jeg er det viktigste. Så handler det om å være synlig. Hvis det er eventer, det er jo overalt i løpet av valgkampen, det er mulig å stå på stand og så videre, sett i gang. Vi har ikke noe sånn stand-materiale som vi kan sende ut og så videre. Der må man nesten gjøre det sånn at man henter grafikken som ligger på nettet, og så trykker man opp noe selv, lokalt, og så legger man ut kanskje 5000 kroner for det, og så skal vi prøve å refundere da de kostnadene etterpå. Når vi har gjort en suksessvalg og det kommer noe sånn partistøtte, så får vi refundere det etterpå. Så man må da legge ut for å produsere det materialet, men det tror jeg skal gå. Det er også sånn at det er skolevalg som man kan melde seg opp på og være veldig synlig der. Man kan også komme og bli med på de tingene som alliansens på en måte kandidater gjør. For eksempel så er vi
i Arendal på den Arendalsuka i august. Kom ned der og hils på og vær med noen dager. Og, ja. Vi har også stand på Karl Johans gate hele sommeren sammen med de andre partiene. Og vi kommer til å gjøre en turné i løpet av sommeren. Altså vi skal prøve å reise og besøke så mange steder som mulig. Jeg og en del av de andre kandidatene får se om vi fikser en bil eller en campingvogn eller en buss eller en båt eller et eller annet og farte rundt med. Et eller annet skal vi få til. Og besøke så mange steder som mulig. Så det driver vi og plotter inn nå, liksom hvordan vi skal klare å komme over så mange steder som mulig. Noen steder er sikre, for eksempel at vi da skal ned til Arendal der i august. Da blir det jo antagelig noen steder ned på Sørlandet, både dagene før og dagene etter det. Så kanskje helt inn i spurten i september, så er det kanskje naturlig å være i Oslo. Jeg vet ikke, det må vi se på en måte på hva som skjer gjennom sommeren, men vi er veldig åpne da, for forslag. Så hvis det er en stor festival eller samling eller et eller annet som skjer der hvor du er, og det er mulig for alliansen å bli profilert der, kanskje jeg kan holde en appell, eller en av de andre kan holde en appell, vi kan ha en stand eller et eller annet, så prøv å få til det. Og så gi oss melding, og så prøver vi å plotte inn det på den turnéen som vi da gjør i sommer. Og da er det jo også supert hvis vi er noen stykker som kommer med den bilen eller hva det er, om vi også kan overnatte et sted kanskje, og kanskje vi kan ha en middag med den lokale gruppen, og kanskje hvis vi havner på et hotell eller privat eller hva det er, så kan vi jo kanskje ha noen frokostmøte dagen etter, hvor vi treffer noen andre folk og inviterer inn lokale politikere og journalister og det som er viktig på en måte for det lokale der hvor dere er. Så det har vi en sommer på. En sommer er jo ca. 100 dager, litt raust, og på det skal det skje veldig mye. Vi må treffe veldig mange og få snakket med veldig mange. Vi kan også arrangere et eller annet utenom sommeren, det vil altså si nå egentlig da i mars, april, mai. Hvis det er noe spesielt som skjer eller noe, så stiller jeg opp. Og kan komme da, så tenk gjerne på det også, om det er noe, hva vet jeg, noe skoleavslutninger på universitetene eller altså det kan være gode anledninger, og det kan også settes opp spesielt for dette. Så det er det et lokallag driver med, utover det at vi selvfølgelig også i hvert fylke stiller lister. Alliansen stiller lister i alle 19 fylker. Og vi trenger kandidater i alle fylker. Det jobber jeg med nå. De listene av kandidater skal jo da leveres inn senest 31. mars. Så vi er veldig åpen for forslag der også. Det er på en måte min hovedoppgave nå frem til 31. mars. Det er å få de listene på plass. Det er mange spennende navn som allerede er på plass, og noen er nesten på plass. Vi kommer til å begynne å lansere de nå ganske snart. Så kom med forslag, og det er en del av de kandidatene som vi har veldig lyst på, som vi antagelig må jobbe litt med, da. Fordi jeg kan godt forstå at folk nøler litt, men da må de overbevises om at dette er det riktige. Og alliansens kandidater er jo helt fristilt, så det burde jo være få grunner til å si nei. Altså man kan si at man står på liste sammen med andre, men de er jo også fristilt, og alle de kandidatene vi lister opp er jo flotte folk innenfor, altså flinke, gjerne flinke til å uttrykke seg, og på en måte som har hjertet på riktig sted. Så det bør gå for veldig mange, for alle, å stå på de listene, mener vi. Så det er jo også noe lokallaget kan være med og diskutere og jobbe med, selvfølgelig å få frem de riktige listene. Så er det klart videre, hvis vi ser lenger frem, da, så er det et lokalvalg om 2 år. Da kan vi jo være mye mer til stede ute i hele landet. Det er ikke helt tenkt gjennom ennå hvordan vi skal gjøre det, og det er også et nytt stortingsvalg om 4 år, hvor vi kanskje har mer muligheter til å synes enda mer og få enda flere stemmer. Dette er et langsiktig prosjekt, og vi inviterer deg til å være med. Så ta kontakt og bli med på alliansen. Lang video, men da fikk jeg sagt det.